Velkommen til mitt videoblogg. Dette er Ronny Grøtbekkvolds videoblogg. 1, 2, 3. Og du som etter liten fugl, velsign vår mat og Gud. Amen. McDonalds er godt. Martin har tatt på seg spanderbuksen i dag. Få se på spanderbuksen din. Fine bukser. I smål. Sa du bukser eller bokser? Eller beger. Neger i beger. Nei, uff, det er ikke lov å si det i Norge. Mørkhudet i beger. Vi er i Sverige, jo. Altså, det er ikke lov å si i Norge, men vi er i Sverige. Ja, ja. Neger, neger, neger. Oi. Det er folk rundt der som er negere. Mørkhudet. Så hvis denne filmen blir saksøkt, så kan vi ikke bli saksøkt fordi hvis han neger. Han blir saksøkt, han blir saksøkt. Søkt etter med sag. Hysj, Malin. Kløyva. Dette her tar kaka. Nei, det er ikke kake. Jeg tenkte du kommer til å si noe sånt. Ha ja. Ha ja. Tusen takk for at du sa på. Vi har funnet på noen kule ord, og de lyder som følgende. Blogg, blogg, blogg. Vær smukka, ble felt på tjukka. Tjukke k***e. Martin, svarting. Blå, Malin, gøy. Horny beast, jeg vet ikke hvem. Ei, er det meg? Nei, det er Martin, det. Juba tuba. Sånn elendige ord vi finner på. Juba tuba. Tuba.